skulle ut i praksis i arbeidslivet, gledet jeg meg stort. Det var dette jeg ville. Jeg ville se mennesker, hjelpe, gjøre det jeg opplevde som selvsagt. Jeg fikk praksis i UD-kontakten. De jobber mye med oppsøkende arbeid, så jeg gikk ut. Det var lørdag kveld, kanskje cirka klokka 8-9. En gjeng ungdommer, kanskje 15 stykker, de sto med hudene sine og røyka av vann. Det tok lang tid. Det tok lang tid før jeg i det hele tatt nærmet meg sirkel. Så for meg så føltes det som en seier da jeg etter flere kvelder utenfor kjøpesenteret og opparbeidelse av en viss kontakt fikk gjort en avtale, fikk jenta inn på mitt kontor, fikk henne inn i systemet. Nå kunne hun åpne seg, nå kunne hun prate. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel.